I stedet for disse lange, rare. Bo til Bremnes, med lang og rik erfaring da fra Norsk Dragracing. Er revisor til daglig, og har fått drømmen da om å kjøre hardingbil. Top fuel! Vi snakker altså om en kjønnerikviktig spotter, som er på trøsselmåte injektert. Og er maten da med drivstoff, består av nitrometan og... og 4,74 med avslag da. Hun hadde 331 på åttendelen og 277 på tusenfoten, så da skjønner du at hun gikk av omtrent med 200 meter. Banen holdt. Camaro. Titans. Kjell Iversen.
har etter på ryktene sier fått fiksa det nå. Selv, og er nede, og dokker 8.06, hun har vel bedre fra før? Nei, 8.14 får bedre. Kilo er med det inne på tredjeplass da, i Frostritt, Kjell Iversen. Det er grei gatebil, ull til 200. Har 7.1 som pers, med denne Cameron som har, også en 500 kubikdoms skjøvmotor, pluss masse lysgass. Skal ut mot valfangerne fra Sandefjord. American Badass, sponset av Torgers skraphandel. Det er jo også en skrue da, her Torger. En hyggelig kar som kjørte opp. Ja, hva lurer du på egentlig nå? Hva kjører du? Petter Lindstrøm da, som i kvalrunde 3 kjørte 7.76 og er kvalt ener altså i Frostritt. Med sin 53. Også av Daydek, som også da tidligere sponset. Frank og godt i Top Door Slammer. Sponset av Dahl Parkering, Paul Vellemann, Steinar Solen, Kedel og Bommen. Space Bidrag, Furotek, Falk, Jakob. Ganske greit oppå der, og vi kjører 4.15. Ja, der kom den. Samuel Andersson også 4.15. Det var nesten perste. Og med et fornøyd grin i ansiktet. The fastest turbo car in Europe. Ja, det er kult da. Og så er det jo bilen som har exosøra ut foran forhjulet også. Igjen, bageren. Gjør det sverre med å prøve å gjøre det. Litt bedre så du vel ut som, ja. Her blir det altså, nei, 4.30 på Stefan Holberg. Det er bra, da jumper han opp. Kossum da, fra Fannerheim. Med sin... Høyheimlytt, vi har en ordentlig tur der nede med redder seg inn, og Fær Fossum. Ok, vi... Terje Haugtensen, for da er han ferdig med burnout. Terje har litt rolig for tiden, kjører mye transport da, skal også ha Mekk, Bøde, Varkansport og Sønnebo. Har jo også da en Plymouth Duster som han kjøpte for i fjor, som er antagelig. Real til mål begge to, ja, 4.41 og 4.27, nei, det går ikke som det skal. Hammer, Mikael Jonesvold, kval, to, nei, det er ikke. Ja, det er god lyd her. Mikael Jonesvold, altså blå Camaro, eller blå Camaro, heter det vel på utlandsk, fra Falun. Der kommer den 4.00 på Victor, også, ja, nærmer seg. Og 4.15 på Mikael Joneskog, da forbedrer han seg også. Da i Göteborg, med en 2013-modell Ford Mustang. Og han driver også da banner i kjerka da, for det er jo da en skjevamotor som det heter. Bare en Pat Musing. Lindahl fra Værøen, som kjørte tidligere, og den husker vi godt av på Værøen, en kjempe sånn 7.50 skjeva, også gjennom Pro Motorcar.
også er på området her, det er jo søster. Disse bilene kan jo da bytte klasse i Drammen og Flyttarum. De kjører i hvert fall i Harald Roger som regel vært Europas raskeste turistgassfører. De går kjappast, de kjører stort sett på press for der sitter han med 3,86 på Mikkel Lindahl. 3,86 forbedrer seg, men fortsatt har et stykke opp til Allan Flandern. Skal vi sammenligne med juniorrekstrande? Jeg tror disse her får pisk noe alvorlig på åttendelen. Selv med blålys. Men nå spørs det da om Møller har levert noe sånt der Special Police Edition som man har i USA. For der er jo da putter de jo på alt det beste de har. Det er liksom ikke den vanlige 2.0 turbodiesel snila på sånn skattebetaling eller sånn der skattegjerrig 129 hester. Begge to er i stage her, og så kjører Prostart også, ja. Kom igjen, det er gønn på nå! De skal kjøre best av tre, skal de ikke det? Ja, reaksjonstid på, ja, ikke så gærlig. De startet på grønt i hvert fall, det kan jeg si. De kjører også 11.2 på åttendelen. De kjører også 0-100 på 11 sekunder, så dette her er trøtte dieselfurker. Høres i hvert fall, eller det ser i hvert fall, og kjører gul lys der oppe, ja. Er det det når du har vinn i? Er det det, tror du? Fått tillräckligt med grepp. Så hjulet Erling har alltså tagit skrittet från sin mor Charlie Davidson Sportster som han körde med här i fjol upp till denna beista av en Super Twin. Ja, vi har haft det. Vi har haft en spel. Och då ska det sägas att Erling han har ju motorcykel i blodet han då för Tårna så har vært med å utvikle. Så vi har en åpning nede her, på den foransje avgjøren, elakke tante. Det er jo utrolig tøffe dager, Anna-Lena. Vi får se hvordan man ligger hele kroppen over til venstre siden for å rette opp dette beistet av en sykkel. Ja, det drifter inte lika mycket som det gjorde innan, men det drifter ju för mycket så att det ska vara bra. Ja, men han bor ju här som nästgård, det här är hemmabanan kan man säga. Och i andra sidan har vi... Stig Olof. Bort her så ser jeg Ulstad står klar med sykkelen Thunderstruck. Nå skal vi se hvem går. Vidar Lazy Boys. Kjører nå 7.34 og Vidar hadde i sted 7.46, så her er det også en forbedring. Mens... Det går unna. 6.57 på Hans Olav Ulstad. 339 km i timen over mål. Ja, med bilen som står nede i Stockholm.
Och de har kommit i två olika hyrbilar och fått med sig höj och grejer och allting. I olika omgångar då förstås. Så då ska vi se. Så där ja. Anders har ju inte heller då kört så länge kan man ju inte ens säga. Så att... Tasserne ute, som vår kjære venninne Karina pleier å si. I venstre line. Ismo som også går for klarhet til klarhet, eller hva skal jeg, men han... Ikke Victor Mersmotor. Han har ju varit en enorm framgång. Rappar mycket racing team. Som ska köra mot varandra. Väldigt spännande. Vi hör på ljudet att det är ett helt annorlunda ljud. Det är väldigt mycket tyngre, det känns i hela kroppen. Han har kjørt 6.66.8. Ja, det har rett han hendt i nå. Dere har personlig beste på 6.38 og 363 km i timen. Ja, 6.56 der på Per Bengtsson, og 6.57 på samme. Takk for Genius. Så har vi Anders Blank på tredje, Nils Ole Andersson fjerde, Svein Ove Brennagen på femte, Emil Østlund sjette, Leik Larsson sjuende, Kimo Gulaka åttende, og Pelle Lakmakken. Og da er vi ferdig med motorsykkel inn på AI Depot for å se alt av detaljer. Det har vært en People's Choice-sykkel. Kjører med Team Gas. Det er teamkompis i Gas. Det sparer seg Maja... Marie Utian, ikke Maja, men Marie. Og så er det da Fred Hansen i høyrebane som tar seg da Selina Hansen. Som kjører Norges første Junior Funny Car. En... One Force Mustang, da det bare er det, nesten hvertfall. Mari ligger på første plass, kvalitet med nummer to små tusendeler. Selina er foreløp på 22. plass med 111. Vi ser på klipp på de gangene. Nei! Det er et utrolig sted i stedet. Det er det impressive, som de sier utdannet. Da det ikke er så nøye lenger, skal vi si en tippe det her, at det da det ikke er så nøye lenger. Det er i hvert fall hyggelig å se at det er så mye trivelige folk på tribunene våre, og at det er så mange som koser seg. Vi vet vel også at det er Teddy Bears konsert i kveld klokka 9. Jeg vet ikke om det er noe mer billetter igjen, hvordan er det med det? Vi er... Litt usikre, det var noe billetter igjen til Teddy Bears konserten som altså skal gå av staven klokken 9.30 i kveld. Ja, 21.00. Ja. Stikke dyrfølge hvis du har lyst til å høre det om ikke. Og der har vi Jakku Sune som er ute på og lyfter litt grann. Og nå er det bare å kjøpe skraper og tent plastikkastene bak der. Og siden Sune fra Sverige så kan vi jo snurre litt grann Bonafai, da er det noe soundtrack fra Ghetto Wings på mål. Den her er vel litt fettere å holde på, det tror jeg. Ja, det tror jeg vi kan si. Kommer trafikklæreren Sune fra Sverige. Veksler litt mellom wheelies og stoppies. Men stoppie er altså at du går opp på forhjulet og bruker forbremsen. Og vinker litt i publikum der også. Hei hei ja.
Ja, og han her, han gjør noe av alle kule greier som de morsa sa du ikke skal gjøre på en hoi. Da sitter vi på tanken og børner litt grann. Kom igjen, hopp på. Skal han ha med seg skreppet som han fant langs veikanten her? Også for de som da ønsker å piffe opp privatlivet litt grann, så er dette her et nytt kapittel i Kama Sutra. Med da her ligger fruen og vinker. Ronny lurer på hvordan ikke hun kjørte 4.74. Men det er 277 kilometer i timen. Det var lommeverkjøringen. Så popper skjermen ut. Der spratt skjermen i tillegg. Og 385 kilometer i timen. Det er altså 0-385 på 3,4 sekunder, folkens. Det går. Ståle Eivik, altså fra Holdeland, i en Chevy Camaro 78. Med en 454 Skarvin Dahl og Tøystein Holdeland i denne herlige, hjemmebygde Ford 47 Coupe. Ja, som han egentlig altså bygde som da en isbanebil, men har da funnet at dette fungerer som en greit basmann. Og så var det med det at de drev og kjørte på is, og det var mer vann og søl og drit, så bilen så jo.
CMD av Breakout. Etter har vi 15-20-19, så vi skal stramme den, slakke den. Og han gått da foreløpig på Valle, både på Fyrdal og der til etterløp i år. Og Mette Saurdal fra Klepp. Jeg hadde virkelig håpet på å se denne bilen på banen, for dette jo så karismatisk og så morsomt. '59-modell Cadillac DeVille, vingebil ut av en annen verden. Kristin. The Gunslinger. Hadde ikke de en annen bil før? De kjørte jo gamle Chevelle, den gamle Søgerøs. Ja, stemmer Chevelle, da har de kjørt det før. Ingar Mathisen da, står på og viser fru Kristin på plass. Her det også Kristin Mathisen, hør så lik hun navnet Kristin Nilsen, jo ikke det. The Gunslinger da også har overtatt av godene, og har i dag gjort det. Kjører 4.30, har altså 4.34, så forbedrer seg. Av alle tid, en bakaksjonplaker. Og ingen av dere sverker dere, så det godt ikke forestøttet. Så blir det en del dørlås på den venten der. Vi må lukte seg selv på bilen. Steinar Tore og Kendall og Bonan Sønderborg. Det gir seg ikke. Over på 4.39, så 4.34 var mye shake, rattle and roll ned der. 213 kilometer over mål, så han hadde gitt opp. Den vakre Sherry. Erik,
Det gikk bedre enn hva vi kunne tro. Kom out of shape der, og dere Fossum som han ikke klarte å ta inn igjen. Vi gikk over da i andre banen hvor Len toucha litt fra ned. Så han helt, det var bra. Og da har vi bare vi kjenner på videre her da, i topp Oslander.
se der, ja. Ja, det går. Han gick ju bara upp i rök och det här... Ja, ska bara höja sig. Det är en Volvo-nöckel. Du kan komma in här och beskriva nöckeln som går upp. Så där, ja. Nu går vi över till lite. Sen kommer hörlurarna och håll för öronen på barnen. Så nu kommer det att låta lite. Då går vi över till Supreme Top Fuel Bike. Det är alltså Nitro-valusar som är här. Vi har då Anna-Lena. I vänster och sedan har vi Erling i höger line. Och han har väl kört, nu ska vi se, med fem rundor på sammanlagt med efter. Han har kört en sportstyr. Och så här är noen reiser i världen. Asplund kjører altså der på 8.73. Jeg har kjørt 8.52 tidligere. Vi har Vita Granfors i venstre. Så skal vi se, forra resan, så skal vi se, Vita. Valkämpan. Och Stilom då Valvika, det vill säga utanför stegen, man har 8 stegen här. Vidar då är ju erkänd, han har ju kört länge. Och så, nu är vi tillräckta. Han ska byta brallor när han kommer hem. Ja, han har en sån här rutin. Då har vi... Ser ut det här Ronny Åsen i vänster länk, det är det. Ja, det är Ronny Åsen. Absolut, i Sundjak-teamet. Det här är... Då har du alltså den som sitter på cykeln har varit Europamästare. Han som är han har varit Europamästare. Det här är väldigt renoverat tidigare som man faktiskt får säga. Sykt at jeg kan ikke få sagt det. Ronny Åsen kjører av 6.82 nå. Kjære spikerkollega Krabbe.